i Oho. Det är en flysa. Nå det tirsdag. Jeg har ikke begynt å filme før nå, fordi at det har egentlig ikke skjedd en dritt, og det skal ikke skje i dag heller. Hele uka mi har blitt forandret, og jeg er fortsatt Dora the Explorer. Men jeg sitter i hvert fall og spiser rester. Jeg har jo fortsatt med HelloFresh her, siden jeg fikk første matkasse. Jeg synes det er skikkelig, ikke skikkelig enkelt. Men jeg ville bare si en ting, for at den forrige videoen jeg la ut, så tok jeg til meg en kommentar som jeg har fått, som jeg har satt veldig pris på å få. Det var det at jeg burde begynne også å liksom ta hensyn til de som trener rundt meg, og ikke få med ansiktene deres. Og det må jeg ærlig innrømme at jeg har glemt litt. Altså, da har jeg sittet der og vært så egoistisk at jeg bare har sett på mitt eget tryne, og så har jeg glemt at, eller jeg har ikke lagt merke til at det er folk bak meg en gang. Det kan hende at, for jeg har jo bare fått en kommentar på det, men jeg vet jo at folk kan jo tenke det selv om de ikke skriver det til meg. Men jeg ville bare si at jeg har tatt den kritikken i bruk allerede, og jeg skal bli mye flinkere på å huske at det er mennesker rundt meg som ikke har lyst til å bli filmet. Jeg føler jeg har vært flink til å liksom klippe ut ansiktene til folk, men jeg har vært litt slurvete på hvis folk liksom har vært i bakgrunnen, ikke stått i profil og sånt. Men poenget er det at jeg har satt pris på å få den kritikken, ta og bli mye flinkere på det å shadde folk bak meg, og også bli mye flinkere til å også liksom tenke litt lengre sånn hvor jeg setter opp kameraet mitt. Fordi jeg pleier som regel å sette det opp når ikke det er noen mennesker bak meg, men så kanskje det går folk bak, ikke sant? Og hvor jeg plasserer meg på treningssenteret, at jeg blir flinkere til å plassere meg inntil en vegg, sånne type ting da, for at da er det mindre sjanse for at folk kommer i bakgrunn. Så jeg vil bare si det at jeg blir jo flau for at jeg ikke liksom har vært flink nok til å ta hensyn til det tidligere på en måte. Jeg har jo gjort det, men ikke bra nok da. Så jeg vil bare si det at det skal endres på nå, og at jeg har tatt med den kritikken også. Ellers om det, klokka 2:30. Jeg spiser lunsj. Planen i dag var egentlig noen møter og sånt. Det ble avlyst, eller utsatt. Så jeg skal ha ingen verdens ting i dag, bortsett fra å ta imot matkassa. Den kommer i kveld, lage middag. Og jeg har jo nok en gang vært med nærkontakter som har fått korona. Men jeg har fortsatt ikke fått det. Det er jo altså så spennende. Lurer på om jeg kommer til å få korona noen gang. For det er egentlig ingen verdens ting som skjer. Det eneste som har skjedd er, ja, men det vet du jo, at jeg har fått opp taklampa, liksom. Men ja, jeg skulle egentlig på hyttetur til helga. Det blir ikke noe. Fordi Hanna og en haug andre har fått korona. Men ja, det blir nok det. Så vi utsetter hytteturen. Jeg får ta veldig mange som spør hvor jeg kjøpte den her. Og den kjøpte jeg på eBay. Men jeg har hørt at de har en sånn lignende på Rusta. Beklager, folkens. Det er, altså, det er ganske dystert, altså. Og derfor har jeg prøvd noe nytt med den forrige videoen. Kanskje jeg skal ha mukbang. Spise sushi og bare ha mukbang. Det hadde vært gøy. Mukbang Q&A opplegg. Men hva skal jeg snakke om, liksom? Det er jo det som er problemet her. Herregud! Oi, jeg digger dette Dora-håret her også. Dora-håret. Jeg føler alle klipper seg kort nå. Det er liksom bare flere og flere som klepper seg. Da jeg føler seriøst at det eneste jeg gjør i disse dager er å stå opp tidlig. Altså tidlig, sånn 7:00 liksom. Det er tidlig for meg. Før, jeg har ikke snakket sånn veldig mye om det, men jeg hadde en periode hvor jeg var mildt deprimert, eller jeg vet ikke. Altså, sånn. Jeg fikk jo da aldri diagnosert, men jeg ordentlig liksom. Men jeg vet jo at det var det det var. Det er jo ikke noe hemmelighet. Det var i sånn 2019. Og da kunne jeg jo sove. Da sov jeg jo hele dagen liksom. Og så var jeg våken hele natta. Så det er jo deprimerende i seg selv. Så fra å komme derfra til å nå våkne 7:00 og hive i seg noe fôr og så rett på trening, det er jeg stolt av. Jeg var jo i en relasjon som knuste meg og ødela meg på veldig mange forskjellige måter. Det er liksom det folk ikke snakker så mye om da, når det er sånn kjærlighetssorg og sånt. Det er ikke bare generelt kjærlighetssorgen som når du har vært sammen med et menneske som har behandlet deg som søppel. Det som er vanskelig er hvordan du skal bygge deg selv opp igjen og tro på deg selv og faktisk like deg selv etter noe sånt. Jeg ble jo veldig, og det er jo det som også irriterer meg, at folk har liksom, jeg savner den gamle Amalie. Tenk at folk faktisk skriver det og er sånn, tror at det der ikke er sårende å høre. Når folk skriver til meg, savner den gamle Amalie, og så sier jeg for eksempel at det synes ikke jeg er så veldig hyggelig å høre, og så er det var på TikTok for noen uker siden, så var det bare sånn, fortsatte. Mine følelser ble ikke respektert i det hele tatt i det der.
Jeg skrev flere ganger at det er ikke positivt fordi ditt og natten. Og greia er det at jeg synes det er... Jeg forstår at liksom yngre mennesker tenker sånn åh, vi savner om alle med lilla hår og crazy attitude og bare sitter der og snakker babyspråk. Jeg skjønner det om du synes det var underholdende å se på, men jeg er ikke en Barbie-dokke som man kjøper for noen år siden, og så liker du den ikke lenger på en måte fordi den har byttet klær og blitt ny produksjon. Jeg er ikke en Barbie-dokke som har blitt forvandlet med produksjonen gjennom året. Jeg er et menneske, og mennesker skal forandre seg, og de skal utvikle seg. Nå skal ikke jeg stå sånn alt for lenge og drive og forsvare hvordan det er å være influencer. Det er ikke det jeg mener bare sånn. Noen ganger så må folk tenke at det er faktisk ekte mennesker man driver og kommenterer på. Har lagt så mye arbeid i å blitt det mennesket jeg har blitt nå, og jeg er på oppriktig fornøyd med meg selv. Det var ikke jeg når jeg var 16 og satt og snakket babyspråk. Jeg har gått gjennom masse som jeg kunne vært foruten, men som jeg er takknemlig for, fordi at da har jeg på en måte fått erfaringer, og jeg har lært masse om meg selv og sånt. Selv om man helst kunne gjort det på en hyggelig måte, men er et menneske, og det eneste menneske jeg skal please er meg selv. Sånn, jeg skal ikke etterrettelegge meg selv alle andre mennesker som jeg ikke har møtt. Etter, altså det der, det jeg gikk gjennom i 2019 da. Etter det så fikk jeg høre det masse, for da ble jeg forandret, og det er ikke noe rart etter at man har vært med om et slags traume da, og gått gjennom noe skikkelig dritt. Og da har jeg blitt mye mer nummen og mer voksen. Og jeg er hele tiden opptatt av å bli et bedre menneske, liksom. Det er jo ingenting annet i verden jeg vil enn at folk skal oppriktig synes det er hyggelig å møte meg, og synes det er hyggelig å ha en samtale med meg, og alt det grann der, ikke sant? Jeg vil jo bare få godt i dag, fordi den videoen her er i samarbeid med HelloFresh. Jeg tenkte å vise, eller snakke litt mer om det senere, men jeg har i hvert fall, jeg spiser HelloFresh hver dag, middagsretter. Så i dag så skal jeg ha hjemmelaget snitzelbrir. Jeg gleder meg. Jeg synes burger er nam-ni-nam-nam. Så den her tar ikke så lang tid å lage. Klokka er jo nå bare 4, så jeg trenger ikke å begynne på det liksom. Men jeg skal bare vise hva jeg skulle spise til middag i dag. Og jeg har jo full... Altså, jeg har jo fortsatt det abonnementet en måned nå. Dette er leveringen som kommer i dag. Det er min fjerde levering da. Altså, den fjerde uka jeg har hatt abonnement med HelloFresh. Så jeg har virkelig elsket det. Så derfor er jeg så jævlig glad for at jeg får lov til å ha et nytt samarbeid med dem. Fordi jeg oppriktig, det her er sånne ting som jeg synes er skikkelig gøy å samarbeide med. Fordi det er mat, det er gøy, det er enkelt, og det inspirerer meg. Fordi jeg er veldig glad til å lage mat. Jeg er glad til å lage mat. Jeg er glad i å lage mat. Jeg bare noen ganger så er inspirasjon på bånd. Det er ikke noe problem med å lage maten, det er bare å finne på noe å lage. Da er jo det her genialt, og det smaker... Fordi nå har jeg hatt det her i snart 4 uker, og jeg synes det smaker så mye av den maten her. Det er det som er så fascinerende med hele greia, at det smakte så mye. Det skal vi gjøre i dag. Gleder meg til å ha burger. Jeg pleier å lage sånn vegetarburgere, men jeg lager aldri kjøttburgere fra bånda. Så nå lager jeg meg bare litt iskaffe. Isabel Eriksens shop. Og jeg tror du har hørt det her ganske mange ganger før, men den melka her, Oatly. Sin i kaffemelk, den beste. Og så har jeg fått meg en ny kaffemaskin til jul. Jeg vet ikke om jeg har sagt det. I hvert fall det er bare Nespresso. Det er Nespresso. Det er i hvert fall med melkeskummer. Så det er veldig deilig. Nå har jeg fått HelloFresh-pakka mi for denne uka. Og jeg fant nå ut at jeg hadde jo bestilt 6 retter, jeg. 6 retter. Det er tirsdag da. Det jeg skulle vise dere i forrige video jeg hadde samarbeid med HelloFresh, var det at det er fargekoordinert her. Det er forskjellige farger. Er det da poser? Hvor dette hører til. Hei, nå har det blitt onsdag. Jeg har trent i dag. Beinøkt. Jeg har ikke filmet noe på YouTube enda, eller til denne videoen her. Det er noe økt, men jeg har filmet på Instagram. Så hvis dere vil se der, så har jeg lagt det til i høydepunktene. Men, egentlig akkurat nå så sitter jeg og gjør... self-love-kurs. Hanna tipset meg om en Josefine Dahlberg sitt online-kurs for self-love, så det kjøpte jeg. Jeg tror det kostet 600 eller 700 kroner. Og det eneste målet mitt liksom er å være meg og bli en bedre versjon av meg selv. Og da er det jo bare å begynne å jobbe. Men jeg tenkte å vise dere hva jeg har kjøpt, fordi jeg har fått en pakke nå. Kunne åpne den, fordi jeg er jo veldig i en... Jeg er veldig i en sånn treningsdrive om dagen. Og jeg har liksom funnet tightser og treningsklær som liksom... Jeg vet ikke, det er en del av motivasjonen min for å trene da. Jeg tror det er for mange å ha liksom kule outfits å trene i. Jeg har igjen bestilt fra Peach Tights. Tenkte å bare vise dere de to tingene jeg har kjøpt. Og nå har jeg da tatt den vanlige størrelsen jeg pleier å bruke tights i, så jeg håper at denne passer bedre, fordi jeg prøvde small i denne tightsen. Altså den... Og den lukta grønnsaker.
Jeg lukter skikkelig grønnsaker. Jeg har jo den her i blå, som jeg tok i small forrige gang. Jeg trodde jeg hadde hørt at peach tightsene var for store i størrelsen. Men jeg synes egentlig ikke det. Nå så tok jeg den bare i en vanlig ekstra small som jeg pleier å bruke tightser. Og vi får håpe den her sitter bedre. Den her har Hanna og Lone, og de kjøpte også den blå som jeg har, så nå har vi like Alma. Men den har sånn scrunch på rumpa og er sånn tie-dye, som jeg synes er veldig kult. Neste her så kjøpte jeg en topp, ser sånn her ut, med padding inni, så man trenger ikke sports-BH under. Det er bare en hvit sånn ribba, eller noen sånn kremhvit ribba singlet. Så jeg kan prøve det på da, sånn at dere kan se hvordan det ser ut, fordi det irriterer meg i hvert fall. Når jeg ser folk har kjøpt tights og sånt, herregud, jeg er helt i en meditasjonsverden akkurat nå, beklager. Når jeg ser andre kjøpe tightser, treningsklær, så lurer jeg på hvordan det ser ut, hvordan det sitter. Og for a reference, jeg er 1,64 høy og har ikke noe særlig rump eller pupper. Og jeg bruker ekstra small i begge de to tingene her, så skal vi se om det sitter bra. Sånn her ser tightsen ut. Den satt mye bedre enn jeg tok faktisk den vanlige størrelsen jeg pleier å bruke. Den sitter helt perfekt. Jeg elsker de tightsene her, den får rumpa mitt å se bra ut liksom. Og her er da toppen. Veldig søt den, altså. Og så er den sånn mer åpen, sånn at man får med the gates, you know. Nei, den var veldig fin, altså. Hele greia, liksom. Og så kan man jo selvfølgelig ta ut den paddinga hvis det er irriterende. Hei, sånn. Nå har det blitt ny uke. Panna mi er flekket det. Nei, altså, fy, liksom. De ukene her, jeg bare føler så på vinterknekk. Det er, jeg blir så fort sliten. Det har jo også noe med liksom koronasituasjonen da å gjøre, men ja, hvem koronasituasjon? Hallo? Nei, altså, det var jo gjenåpning nå på lørdag, og jeg koset meg. Men i går så hadde jeg faktisk en veldig bra søndag. Vi gikk tur på Grefsekollen, er det det heter? Jentene, og så dro noen til meg etterpå, og jeg støvsugde og vasket fortest jeg har gjort i hele mitt liv, tror jeg. Og så hadde vi bare en koselig kveld, så på Mean Girls, spilte Hay Day og Angry Birds. Og jeg ble hektet på Angry Birds og Hay Day igjen, så det er jo, prøv å få gjort noe annet enn å spille det hele tiden. Så til tross for en meget fyllesyk søndag, så klarte jeg å få noe ut av dagen. Og det er jeg veldig fornøyd med. Så i dag så skal jeg ha laks til middag. Med HelloFresh, of course. Og fordi, altså sånn, det har jeg jo sagt, det bruker du hele tiden. Det er kjempegodt. Men nå har jeg fått bestilt litt for mange retter, på en måte. Jeg har fått ny levering i dag, og jeg har ikke spist opp mine 4 retter fra forrige uke. For da bestilte jeg jo 6 retter. Yes, så nå kan jeg si rabattkoden på HelloFresh. For nå skal jeg lage meg mat. Klokka er egentlig bare snart 16:30. Men jeg skal til en venninne i kveld. Og feire henne for henne av bursdag. Jeg skal lage laks. Jeg spiser veldig lite fisk, jeg må bli flinkere på det. Rabattkoden er HELLOAMALIE for 30% rabatt på dine 2 første bokser, altså første og andre boks. Og 20% på 34. Jeg er helt fjern i dag, beklager. Bagels, we growing like fresh tomatoes. Them boys on fire, too fuego. We pass it round hot potato. Everything is new wavo. I'm with my sweetie like Quavo. Need my cheese, need that queso. Need my bread, need that bankroll. Wake up, yes, Lord, I'm thankful. Another day on my schedule. Steady blocking the devil. I tell a hater, God bless you. Cherish moments that special. You gotta keep the memento. If you love me, then I love you. And I could never forget you. Some memories don't fade. Sometimes you miss the old days. But nothing changed. Let you change what's around you, how you think,
how you live, how you speak, how you walk, how you blink, how you talk, how you teach, how you reach, let it sink. What's your purpose, what's your passion, through the pain, what's your plan? Is it play, on a plane, how to play, I'm just playing. What's your purpose, what's your passion, through the pain, what's your plan? Is it play, on a plane, how to play, I'm just playing. A beat by Joby, feel like Obi-Wan Kenobi, cause I'm a star and they can't hold me like I'm Kobe in the fourth. Yeah, nothing is ever forced, we headed straight to the source. No middleman, little man, let me show you if you is lost. Took a couple college courses, but I ain't finished that shit. Been chasing dreams since 17, so yeah, I've been on my shit. Yeah, we loaded up the vault and had to empty the clip. Remember days we wasn't paid and had to roll up the clips. Now the urge be extra strong and they come in a zip. People say we taking long, but we ain't rushing with shit. Put the plans in God's hands and he gon' bless us with riches. I ain't tripping over shit because I'm watching my step. Putting money on the phone, Kadab and calling collect. All in respect, I can't lie, I'm just here for a check. Just to build my family out and to buy your family house. A lot of people only talking, put your money where your mouth is. Some memories don't fade, sometimes you miss the old days, but nothing changed, lest you change what's around you. Missing someone, love without.